Har du for vane å be kveldsbønn? Det har jeg. I alle fall innimellom, når jeg husker på det. Men hva er egentlig bønn? Teresa av Avila, ei nonne som levde på 1500-tallet, sa det på en veldig fin måte. Etter min mening er bønn intet annet enn å stå i vennskapsforhold til Gud og føre samtaler i enerom med Ham som vi vet elsker oss. Bønn er altså å snakke fortrolig med en god venn om alle utfordringene som har vært i dagen, og dele håp og ønsker for morgendagen. Men det handler også om å få hjelp og veiledning til å være den beste versjonen av seg sjøl, sånn som gode venner jo gir. Sett på den måten gir kveldsbønn både en mulighet til å runde av og gi slipp på den dagen som har vært, og en mulighet til å forberede seg på morgendagen. Alt sammen med en som elsker oss. Vårt øye vi nu lukke, Gud give fred og ro. Vi våre ljus nu slukke, Gud signe hus og bo. Vårt liv, vårt Guds og evne, vår venner hver for seg. Vad mere vi kan nevne, befalet være deg. Ta imot velsignelsen. Herre bore sevni divchidu, javaria lechidu. Herre diftas i moda dis chuvgatu bachili, ja lechidu tni armugas. Herre baie divchi chalmedis tu ala, ja attas i dutni rafi. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.